Velkommen til dette lille foredraget, hvor jeg skal snakke om hva som skjer i lys av covid, og hvor går grensen for det offentlige ansvaret. Jeg har tenkt å dele denne presentasjonen i tre deler. Jeg skal først snakke om covid, og hvordan det har påvirket næringslivet. Og så skal jeg komme til hvilke spørsmål er det som er viktig at vi stiller oss. Og jeg har ikke tenkt i dette foredraget å konkludere på noen måte. Snarere så har jeg tenkt å stimulere til undring og spørsmål, for det er ikke noe ferdige svar på de dilemmaene jeg stiller opp. Så som punkt nummer to så skal jeg gå inn og se litt på frivillig sektor, og se hvordan frivillig sektor har vært rammet av covid. Og si også litt om hva slags type spørsmål er det vi må stille oss nå. Og til slutt skal jeg gå inn på covid og hvordan det har påvirket oss som enkeltmennesker, og hvilke dilemmaer vi står oppi nå. Så la meg starte med næringslivet. Denne kurven viser BNP for Fastlands-Norge, og der 2020 er da 100. Så der vil se det at i mars skjedde det noe veldig viktig. Da stengte Norge, og det ser vi umiddelbart på BNP. Så ser vi også at siden mars så har vi hentet oss ganske raskt opp igjen. Og det er ikke sånn at vi har vært igjen med en varig nedgang. Heller så er det sånn at det er en V. Så ser vi at nå på slutten har vi flatet bitte litt ut. Men det ser fortsatt ut som at vi begynner å hente oss opp igjen. Så det er ikke alle som er enige at det er dette bildet vi ser for oss. Noen frykter at nå med den siste tids nærmest nedstengning, i hvert fall har det vært ganske mye restriksjoner, så er det mange små og mellomstore, men også store virksomheter som sliter. Og en ting at de klarte mars, men når denne nedstengingen blir ganske langvarig, og vi får den langvarige effekten av covid, så er det mange bedrifter som kanskje ikke klarer å holde ut så mye lenger. Så nå ser vi at flere og flere bedrifter kommer og sier at de er redde for at de vil ikke klare seg gjennom denne tøffe tiden. Og det gjelder mange bransjer, her illustrert ved utelivet, som sier at skal vi tjene 100 kroner dagen, så er det i grunn bedre å stenge. Men vi ser også andre bransjer som også sliter gjennom at vi har hatt denne oppmuntringen at folk skal holde seg hjemme. Og selvfølgelig også restriksjoner på hvor mye vi kan bevege oss og hvor mange vi kan være samlet. Staten har gått inn med mange forskjellige støtteordninger under covid-19. Og de har virkelig brukt mange ulike virkemidler. Angrepet dette på mange ulike måter. De har opprettet noen kompensasjonsordninger. Og en av disse ble jo da utviklet på 3 uker. Veldig imponerende hvor raskt man kom til det. Og det som var med kompensasjonsordningen er at dette er kontanter bedriftene får. Og det kalles også helikopterpenger ved at dette er noen penger som strøs utover nærmest med helikopter. Og som treffer bedriftene godt, og som hjelper dem gjennom en veldig tøff periode. Men det er ganske også strenge restriksjoner på utdelingen av disse pengene. Så har det vært endringer i permitteringsreglene. De er nå blitt utvidet også til 52 uker. Bedriftene har fått utsatt skatt og utsatt merverdiavgift. Det hjelper jo selvfølgelig, men utsatt skatt gir jo bare en utsettelse. Det er jo ikke noe varig hjelp dersom man er i problemer. Og det samme gjelder jo da med statlige lånegarantier for små og mellomstore bedrifter, hvor staten har gått inn og garantert for hvis bedriftene får lån i banken og ikke klarer å betale, så går staten inn og garanterer for at bedriftene kan betale. Det har også vært et forsøk på å vri noe, ikke mye, men vri noe mer mot grønn omstilling.
Så Enova er blitt styrket, og Innovasjon Norge er blitt styrket. Og det betyr at støtteordninger for grønn omstilling og de bedriftene som prøver å nærme seg de segmentene, de er da blitt styrket gjennom denne perioden. Så noe dragning mot det vi skal leve av etter oljen, det har regjeringen oppmuntret til. Og da har de også gjort noen grep rundt oppussing av statlige bygg, at de har satt fart på det. Og også lagt vekt på å ha mer tilskudd til unge vekstbedrifter og vekstmiljøer, for å ikke ta livet av de nå midt under koronaen. Noe av det som er interessant å se på hvis vi studerer, og her er Kravo-tale figurene ganske liten, men hvis dere ser de tradisjonelle støtteordningene vi har, de ligger da i disse stolpene, og i det rosa så viser det disse støtteordningene som er kommet nå gjennom kompensasjonsordningene. Og da vil dere se at de bedriftene som normalt får støtte av Innovasjon Norge og av andre, det er ikke de som nå får støtte gjennom disse kompensasjonsordningene. Så det er helt andre bedrifter. Det er typisk frisører, restauranter, tjenesteytende bedrifter, som henvender seg mye til et publikum. Så vi ser at det er andre som nå får støtte og har behov for støtte, enn de som vi ellers støtter gjennom denne type tiltak. Så var det disse spørsmålene da. Det ene spørsmålet som var veldig viktig også i diskusjonen da vi snakket om den første kompensasjonsordningen, gjaldt jo dette, hva er det staten har ansvar for. Og da var det sagt at når staten stenger ned, så er det helt klart at da sier du at du har på en måte et forretningsforbud. Du får ikke lov å drive for eksempel frisørvirksomhet eller restaurantvirksomhet. Og da har staten et, på mange måter et direkte ansvar for at du skal stenge ned. Men så hadde vi også en del butikker, klesbutikker osv. som holdt åpen, men det er klart at de var også rammet av at man stengte ned. De hadde ikke forbud mot å holde butikken åpen, men de var også i veldig stor grad rammet av dette. Så vi får en diskusjon, hva har staten ansvar for? Har staten ansvaret for å holde næringslivet oppe under en pandemi? Hvor går denne grensen? Og det er veldig vanskelig å definere denne grensen, men jeg tror det er viktigere å spørre og stille det andre spørsmålet. Hva er statens interesse? Og det er i statens interesse at når vi kommer ut av denne pandemien, så har vi et levedyktig næringsliv, som ikke har måttet stenge ned, og hvor vi har fått et konkursras gjennom denne, for det er mange som ikke har klart seg gjennom denne pandemien. Så da er det faktisk i statens interesse å gå inn og prøve å hjelpe bedriftene gjennom denne overgangen. Og det er vel sånn også at det opplever at staten har tenkt, men de har ikke vært opptatt av den juridiske siden av dette og sier hva er vi forpliktet til, men de har mer sagt at vi er opptatt av å holde økonomien i gang, og da er det vår interesse å også sørge for at bedriftene kan overleve gjennom denne krisen. Så kommer det opp spørsmål, og da det var diskusjon av kompensasjonsordningen, så var det noen som var opptatt av at ja, men vi må jo passe på at bedriftene ikke deler ut utbytte til sine eiere gjennom denne perioden, at eierne på andre måter gjør veldig nytte av de midlene som de tilføres fra staten. Og da var det et dilemma mellom hvor mye kontroll skal du ha ved utbetaling av pengene, og hvor mye skal du velge å se gjennom fingrene at det faktisk kan skje noen feil utbetalinger. Og man fant frem til en ny ordning hvor man sa det at det vi gjør, det er at vi legger dette åpent. Det var åpent for alle de bedriftene som har søkt og hvem som har fått støtte. Og gjennom det så oppmuntrer vi, gjennom denne åpenheten, så blir det lettere også for andre å gå inn og kontrollere at noen ikke urettmessig har fått penger. Så dette var en rask måte å løse problemet på, samtidig som man innser at
det å kontrollere alt, og det å lage for kompliserte ordninger, det gjør at vi mister tempoet i utbetaling. Og det man ønsket å lage var en enkel, ukomplisert ordning som kunne være rent digital, uten at noen måtte inn og gjøre disse vurderingene. Og så har vi selvfølgelig også et spørsmål, vil det være noen bedrifter som burde klare seg bedre gjennom denne perioden, og som får konkurranse fra de som får støtte? Ja, selvfølgelig vil det være det. Det vil selvfølgelig være sånn at det er noen som sikkert slapper litt av, gikk dårlig før korona satte inn, og som overlever krisen fordi at det kommer noen støtteordninger fra myndighetene. Men dette er litt sånn uunngåelig. Vi klarer ikke på en perfekt måte å sildre de som ville overleve den, gjennom denne krisen uansett, men som trenger litt midler, og de som ellers under normale omstendigheter ville bukket under. Så noe sånn skjevheter vil det være, og noen har jo også sagt at de synes at dette er ganske urettferdig, at de som jobber mindre og som ikke prøver liksom å finne på noe nytt og klare seg gjennom denne pandemien, de får også støtte av myndighetene og blir derfor skarpere konkurrenter. Så noe forstyrring av konkurranse, det vil vi få. Det er uunngåelig når vi går den veien. Så har vi det andre punktet som er frivillig sektor. Frivillig sektor er som næringslivet selvfølgelig også blitt skadelidende. Som næringslivet har også frivillig sektor tapt mye inntekter gjennom denne perioden. Og det er et ganske interessant arbeid som er blitt gjort. Og her står referanser til hvem som har gjort det her. Rundt hvem som har søkt om støtte til myndighetene, og hvem som har fått støtte fra myndighetene. Og det er ganske mange frivillige organisasjoner og innenfor frivillig sektor som har søkt. Og det har vært to kompensasjonsordninger. Den ene var på 900 millioner, og den andre var på nærmere 1,2 milliarder, utbetalt i to omganger. Og det som er interessant, som da Arnesen, Sivesen og Enduras, eller noe sånt, finner ut av, og dette er en undersøkelse gjort da i 2020, det de finner ut av er at selv om det er mange som søker, så er de sektorene som har nytt godt av disse midlene, de er da ganske få. Så det er kultur, og det er frivillig kultursektor, så det er ikke den som kan gå inn som en form for næring. Men dette er frivillig initiativ innenfor kultursektoren og idrett, som er de store mottagerne av disse midlene. Og det, selv om idretten stod for en stor andel også av søkningen til disse pengene, så stikker de på en måte av med en mye større andel av pengene. Så disse to ordningen har stort sett gått til idrett og til kunst og kultur, og noe til barn og ungdom, men da ikke noe store andel, bare 5%. Mens henholdsvis 71 og 54 har da gått til idretten. Så det sier noe om de frivillige, hva er det vi har valgt da å bruke pengene til. Og dette er typisk midler som skal dekke under tapte billettinntekter og den type ting som man ikke får i denne perioden. Men når det er sagt, så er det klart at det verste som er med frivillig sektor er jo at de ikke får gjort noe jobb. Eller at de begrenses i sin utførelse. Og da er det jo mye verre at vi får et inaktivitet. Og vi har jo vært særlig redd for barn som ikke får lov å delta i aktivitet som de ellers ville gjort. Men også for voksne selvfølgelig, som ikke får det samme muligheten til å gå ut og bedrive idrett og bedrive kultur og annen type virksomhet som frivillig sektor står for. Så en annen
konsekvens er jo også at mange flere personer blir isolert. Og dette gjelder jo ikke bare de eldre som sitter da på sykehjem, men det gjelder jo mange andre som er ensomme, som bor hjemme, og mange som kjenner på denne isolasjonen. Og da er det også noen SSB som har undersøkt andelen som opplever bekymring. Og det SSB gjorde, det var å ta gjøre en undersøkelse, en webundersøkelse av livskvalitet, og de tok det rett før pandemien, altså rett før nedstengingen av Norge, og rett etter. Og så de hvem er det, hvor er det vi øker bekymringen. Og de grønne linjene er da det som var før disse tiltakene satte inn, og de sorte er de som da er etterpå. Og når vi ser på dette, så ser vi at en gruppe som for eksempel de arbeidsledige, de er bekymret i utgangspunktet. Og det er jo ikke så rart når du har mistet jobben din. Men de som øker mest gjennom at det skjer en sånn nedstenging av Norge, det er spesielt to grupper. Det er aleneboende under 45 år, og det er innvandrere som også øker sin bekymring fra at under 30% er bekymret til ca. 40% nå er bekymret. Så en betydelig økning i antallet som er bekymret. Mens de som da er pensjonister og personer over 65 år, de er noen av de som er minst bekymret også i utgangspunktet. Og som heller ikke øker bekymringen så mye som andre grupper gjør. Så det er altså noe med at folk også blir mer bekymret, blir mer redd, opplever at de blir mer isolert. Og dette kan jo også gjøre at de psykiske lidelsene og plagene, de vil øke i takt med korona, og noe vi skal være oppmerksomme på. Det har også vært snakk om andre deler av frivillig sektor som ikke fungerer optimalt under korona. Det er noe tilbud, men slike ting som akutt overnatting for de kanskje aller mest sårbare. Igjen sånn så vil jo korona gjøre at det blir mindre, ofte mindre plass, fordi at vi må ta disse smittevernreglene, og det går utover noen av de mest sårbare. Så selv om frivillig sektor har mistet en del av inntektene, så er det nok mye større problem at frivillig sektor gjennom denne perioden har vært begrenset i sin mulighet til å faktisk kunne drive aktivitet og oppmuntre andre til å være aktive. Så viktige spørsmål her, det er jo for det første, hva vil egentlig skje nå etter pandemien? Vil staten bli sittende med større ansvar fordi at vi har hatt en frivillig sektor som er begrenset og har vært begrenset i sin mulighet til å hjelpe? Vil det være slik at vi under pandemien har fått enda større utbredelse av ensomhet, isolasjon, psykiske lidelser? Vil det bety at staten i større grad må ta vare på flere personer enn den måtte før? Eller vil vi ha en frivillig sektor som egner oss å ivareta den veksten vi sikkert ser, i hvert fall på kort sikt? Og hvilket ansvar er det, hva er det viktig at staten gjør for å kunne være i stand til når pandemien er over, og når vi har begynt å få vaksinert hele befolkningen, at denne sektoren virkelig kan starte opp igjen? Hva må til i den perioden? Hva må staten gjøre i den perioden for å holde liv i det? Er det bare sånn at du kan stenge ned en dag, og så går det et år, og så popper den opp akkurat som før? Eller har det skjedd noe underveis? Og som stat så må man tenke på at man i hvert fall prøver å holde liv i nok av dette, og ikke da de som er økonomisk avhengig av å fungere, at de blir satt for langt tilbake. Og det er mange frivillige organisasjoner som er avhengig av støtte, og hvor det nå kanskje er vanskeligere å hente støtte fra befolkningen og fra andre.
Så har vi selvfølgelig hvilke aktiviteter er det mulig å opprettholde under en pandemi. Og hva er konsekvensen av å stenge? Vi har hatt masse diskusjon nå rundt idrett, og særlig internasjonal idrett. Hvor mye skal vi tillate det, og hvilke hensyn er det vi må trekke den andre veien for å balansere hensynet til de som er sårbare helsemessig og kan bli utsatt for covid-19, og hensynet til at hvis vi stenger ned alt, så er det noe som blir skadet i den av andre forhold. Og det å balansere de to, det er noe jeg ikke unner noe å måtte sitte midt i og gjøre, men som er fryktelig komplisert. Og så er det jo også sånn at når veldig mye av resten av samfunnet er blitt mye mer digitalt, jeg har selv drevet et helt semester nå med digital undervisning, så er det spørsmålet, kan vi ikke også bli mer digital i tjenesten som ytes, som de frivillige yter? Jeg skjønner jo det at vi ikke kan drive fotballt digitalt, og at det å drive og trene gjennom digitale skjermer kan være vanskelig. Men det kunne jo være at en del av besøkstjenesten, for eksempel på sykehjem, at hvis de eldre satt med en iPad foran seg og så noen ansikter, så ville det være bedre enn å overhovedet ikke få besøk. Så det går jo an også å tenke mer digitalisering, også innenfor frivillig sektor. Men det vil jo også si at akkurat i hvert fall en overgangsperiode, så må kanskje kommune og stat være villige til å investere mer i teknologi på sykehjemmene, og bruke den tiden det er for å hjelpe de eldre å komme opp på ny teknologi. Så jeg tror det er viktig for å bøte på nettopp den andre, den ensomhetsfølelsen, isolasjonen, og vi kan også tenke litt nytt. Så det tredje delen av dette lille foredraget skal handle om covid og enkeltmenneskene. Og noe av det vi virkelig har prøvd i Norge, det er å prøve å balansere at så få som mulig av de sårbare får covid. Og så har vi balansert det opp mot at vi ikke stenger for mye. Og at vi ikke er for streng i måten vi håndhever tiltakene på. Og hvis vi ser på antall døde og sammenligner det i år og i fjor, så er det ganske interessant. Og la meg bare si at den røde streken midt på, det er liksom hvor langt vi har målt til i år. Så det betyr at det ikke er null døde i uke 49, men enda hadde ikke SSB målt uke 49 når jeg laget denne presentasjonen. Så derfor faller det. Men det er faktisk slik at hvis vi ser på uke 47, så er det betydelig færre døde enn i fjor. Så 638 mot 784 i fjor. Det samme er tilfellet hvis vi ser på uke 46. Da er avstanden på 120 døde. Mens når vi gikk på uke 43, så var det omtrent likt. Så faktisk er det slik at hvis vi ser dette året vi har tall for under ett, så er det noe lavere dødelighet i år enn det var i fjor. Og det har selvfølgelig med tiltakene å gjøre. Så tiltakene har ikke bare virket på korona, det har også virket på andre sykdommer, som særlig eldre får. Og det betyr at disse tiltakene har faktisk ført til at vi i Norge, og her er vi i Norge et ganske sånn unntak blant mange andre land, har vi hatt færre døde enn vi hadde året før. Så litt sånn paradoksalt, men det viser også at vi har lykkes med å beskytte de mest sårbare gruppene. Og ser vi og sammenligner nøkkeltall for Norden, så ser vi også at vi i Norge har lykkes ganske godt. Og her er det jo kjent at Sverige på mange måter er den som er den spesielle, og hvor smitten virkelig har tatt grep. Og Sverige har også betydelig antall flere døde enn det vi har i Norge. Så i Sverige, sammen med Norge, så har man hatt en økt dødelighet på grunn av korona.
Men vi ser også at solidariteten som vi har hatt, den begynner å sprekke. Og folk begynte å demonstrere i gatene og si at nå vil vi ikke leve i isolasjon lenger. Det begynner som å gå på livene våre løs, og vi ønsker ikke gjennom lenger å lyde myndighetene. Vi vil ut, vi vil være i aktivitet. Vi ønsker ikke lenger å holde oss hjemme. Og dette setter på en måte hele det, den solidariteten og den kontrakten mange måter vi har hatt mellom de sårbare gruppene og de som ikke er så sårbare, den setter hele den kontrakten som har vært uformell, setter den litt på spill. Så det betyr også at vi har noen spørsmål også når det gjelder enkeltindividene. Og det første spørsmålet er jo hvor langt er det riktig å prøve å gå inn i enkeltmenneskers liv og prøve å regulere deres adferd. Og hvordan skal vi balansere det mot det også å skulle beskytte de mest utsatte? Og det er det jeg opplever at norske myndigheter har prøvd gjennom hele denne covid-perioden, å prøve å balansere de hensynene. Og dette er ikke noe enkel oppgave å gjøre. Og det har jo selvfølgelig blitt debatt rundt en del av disse tiltakene. Den siste debatten som nå har vært rundt det å bare skulle ha 5 personer hjemme på besøk. Og hvor noen har ment at dette strider mot menneskerettighetene. Og det er bra at vi får en debatt rundt hvor langt skal man gå. Men det er også samtidig klart at vi må gå inn og begrense enkeltindividers frihet i denne perioden, hvis vi skal klare å få bukt med covid-epidemien. Og vi hadde også et forsøk på smittestopp, en app som skulle følge oss, og så skulle du gjøre lettere å spore smitten, som Datatilsynet sa nei til at vi fikk lov å implementere. Og jeg tror vi etterpå også må få en diskusjon av hvor langt skal personvernet strekke seg i den type situasjoner vi er i nå, og hvor mye skal koronaepidemien få lov å også overstyre rettigheter som vi normalt vil ha. Så det å tenke seg hvor langt skal vi gripe inn, og i Norge har vi i ganske stor grad valgt å si at dette skal skje gjennom selvregulering, gjennom at individene selv skal overholde de lovene, så har vi fått noen flere restriksjoner på plass etter hvert. Men dette er et sånt kjernespørsmål, og griper også inn i våre liv og personvernet, og det å avveie det er viktig, men vi må samtidig også være oppmerksom på at vi har trengt å gå noe lenger i denne perioden enn vi ellers ville ha gjort. Neste spørsmål er jo hvordan ønsker vi å håndheve koronalovene? Når vi får sånne restriksjoner, og politiet er rundt og får melding om fester, og rundt og bøtelegger, det har vel stort sett vært ungdommer som har hatt disse festene, men sikkert også andre. Hvordan ønsker vi? Ønsker vi at politiet nå skal prioritere masse ressurser på å håndheve denne type lover? Ønsker vi at folk skal si fra? Ønsker vi at vi skal få et samfunn der du sladrer på naboen? Ja, også dette er ganske vanskelig spørsmål, ikke sant? På den ene siden så hjelper det oss til å håndheve når noen sier fra at det er en fest i nabohuset vid. Men samtidig så ønsker vi heller ikke gå for langt mot et sånt angiversamfunn, og at alle står og skuler på hverandre. Så selve håndhevingen av lovene, det handler ikke bare om ressurser, men det handler også om hvordan vi gjør det, og hvem som er med på å hjelpe. Er dette noe vi ønsker samfunnets hjelp til å håndheve de lovene? Dilemma her. Og hvem bør håndheve? Staten eller kommunen? Jeg synes til å begynne med så vi veldig sterkt at da var det staten som var sterk. Og
regjeringen som samlet sto og frem med nye tiltak for å hindre smittespredning. Etter hvert så, når det ble ganske store forskjeller i landet, så ble det mer opp til kommunene å skulle håndheve egne regler. Og jeg synes vi så tendenser, kanskje spesielt i begynnelsen, at folk tok det ikke fullt så alvorlig når kommunen sa det, som når regjeringen sto og sa det. Og så har det kommet seg litt etter hvert. Men det er klart at her er det en litt sånn, igjen, vanskelig balanse. Hva skal regjeringen gjøre? Hva skal enkeltkommunene gjøre? Og kommunene kan ikke forvente, tror jeg, å ha samme legitimitet i forhold til å håndheve dette som staten har. Men jeg synes samtidig at vi ser nå, også i mange kommuner, at befolkningen har skjønt at dette er faktisk i alles interesse å gjøre noe. Så vi har noen dilemmaer, og spesielt der vi står nå, så begynner folk å bli lei. Og spørsmålet er, hvordan klarer vi å balansere dette igjen? At vi klarer å komme oss gjennom de siste månedene, og ikke slipper opp for raskt, sånn at vi klarer å fortsette den gode utviklingen som Norge tross alt har vært igjennom. Og så får vi sette oss ned etter koronaen er over, og virkelig diskutere hvordan vi klarte å balansere ulike hensyn opp mot hverandre. Takk for meg.